Lang demmer. Ja, lang demmer. Ser han er skikkelig bra. Han planter han nå. Han var plutselig småga. Skikkelig anpakt, tror jeg. Det er Vindbart. Blir det B fortsatt, eller? Kommer nå. Kommer han nå. Å, for et første skudd. Hvor kommer du fra? CT. Hvor mange var det? En. Andre Vi ser dommer. inn i høyre. Ja. Det holder, det. Det holder masse, da. Nice. Hide and seek. Fy faen, hide and seek. Trykk runde, boys.